Ærede landsmøte, dirigenter. Aller først, gratulerer med dagen til alle veteraner. Det offeret dere, alle våre menn og kvinner i uniform, har gjort og gjør hver eneste dag, gjør at vi kan ha vårt demokrati og vår frihet. Dere fortjener en stor takk. Men det er flere som fortjener en takk. De som har bygget dette flotte landet vårt, landets pensjonister. Dere fortjener så uendelig mye bedre behandling enn dere får. For 10 år siden vedtok Arbeiderpartiet, Senterpartiet, Høyre og alle de andre partiene det såkalte pensjonsforliket. Man valgte der å gå og kutte massivt i pensjonene, opparbeide rettigheter. Kun Fremskrittspartiet stemte imot. Fremskrittspartiet har gjennom mange år prøvd å reversere flere av de usosiale delene av pensjonsforliket. Noen seier har vi fått, men vi har også blitt nedstemt. Nå i disse dager behandler Stortinget ny lov mot lønnstyveri. Og Fremskrittspartiet mener jo at utgangspunktet burde den loven også gjelde pensjoner. For hva er egentlig pensjon? Pensjon, det er etterbetalt lønn. For du har opparbeidet en rettighet, og da skal du selvfølgelig få de pengene når du da blir pensjonist. Men legg merke til, de andre partiene, de snakker ikke om pensjonistene lenger. Når Fremskrittspartiet prøver gang på gang, så prøver de andre partiene å tie oss. Men det skal de ikke klare. For Jonas, Trygve og Erna, skam dere. For når dere argumenterer mot Fremskrittspartiets ønske om å styrke landets pensjonister, så viser dere til at gjennomsnittspensjonisten har det så bra. Ja, det er riktig at gjennomsnittspensjonisten har det bra. Men det er fortsatt galt å stjele folks lønn og pensjon, uavhengig om du stjeler fra noen som har lite eller mye. Men en annen utfordring med å bruke statistikk blindt, som de andre partiene gjør, er at man glemmer enkeltindividene. For kjære landsmøte, jeg vil minne om at en gjennomsnittsnordmann har 1 testikkel og 1 kvinnebryst. Så statistikk forteller ikke alltid den hele og fulle sannheten. For landets minstepensjonister, som lever langt under fattigdomsgrensen, er det ikke spesielt stor trøst at du har andre som har det bedre. Fremskrittspartiet fremmet nylig forslag om å heve alle pensjonister minimum opp til fattigdomsgrensen. Men nei da, de andre partiene hadde ikke råd til det. De stemte Fremskrittspartiet ned. Men er det noe jeg kan garantere landets pensjonister? Fremskrittspartiet, vi gir ikke opp kampen. Vi kommer til å fortsette frem til vi virkelig vinner gjennom, for landets pensjonister fortjener bedre enn det de andre partiene gir dem. Tusen takk.